dette programmet Sveispark. Et program som skal vise deg alt det beste med fotballen. Ikke kun de vakre målene og de ville driblingene. Vi skal jo selvfølgelig vise deg det også. Men vi skal også vise de verste feilpassningene. De dumme taklingene. De hårreisende keepertabberne. Ikke minst de aller nydeligste sløysparker. Velkommen. Velkommen. I dag skal vi snakke om drakter. Det er den store draktdagen. Det er den offisielle draktdagen for sløyspark. Ja. Og ja, vi kan begynne med den første nominasjonen da. Ja. Det er jo da Regina. Helt horribel. Året er 1314. Det er katastrofe. Kan dette skje i 2013-2014? Dette her er profesjonelle designere som holder på med dette. Og de har skapt en rustning. En romersk rustning. En sixpack liksom. Ja, for de som har sett Asterix og Obelix, eller lest Asterix og Obelix-seriene, så kan det minne veldig mye om de rustningene de bruker der. Og det er jo ren katastrofe. Det er Dressmann-reklame. Det kjenner draktdesignere over hele verden at det finnes sånne Kan drakter. dette skje i 2013? Profesjonelle klubb, gutter og jenter. Ja, det kan det. Du kan det, ja. Vi må videre. Ja, vi må videre. Dette var grusomt. Men det ble verre. Det ble verre. Det er faktisk det. Her har vi Nei, da. det er ikke det. Dette er jo en vanlig t-skjorte. Du kan finne i Texas og alt. Men dette her er faktisk en drakt. Dette er en drakt. Fra Colorado. Et Det lag. er bare en sesong. Det var for alle spillerne stakk. Tro meg. En sesong i MSL da. Ja, og alle spillerne stakk rett og slett. Ja. Ja. De gjorde egentlig ikke det. Nei, men det virker liksom. Klubben ble i hvert fall lagt ned, og vi vet ikke hva grunnen er. Nei. Men Hva er galt med denne drakten her? hva er rett med den drakten her? Jeg vet ikke. Altså, det er pailletter her. Logoen er til og med Nei, de greier. Logoen er grusom. Det er en tritall et eller annet. Det er den cowboy-greien. Ja. Palett. Og så er det en piké. Det er en piké. Og så ser det ut som vanlig stoff. Vi må seriøst videre. Nei, vent, jeg vet ikke om det går an å spille fotball igjen engang. Nei, Jeg tror det er samme stoff som dette her. ja, det kan godt være. Du kunne brukt den der i Jeg vil ikke svette den drakten. Nei, det virker sånn. Nei, uff. Vi går videre. Estland. Året er 96-97. Det er nasjonaldrakten til Estland. Her har de ikke spart på fargekruttet. Nei, kruttet bobler bare over. Ja, de har ikke hatt noen hemninger når de skal lage den drakten. Det har til og med ingenting med fargene med estlandske flagg engang. Det er blått, det er kvitt, det er svart, og dette er alle andre farger. Det er sånn kompass, det er sånn sjøkompass. Jeg ble nesten litt frustrert av å se på dette. Det er en landslagsdrakt. Det her er stoltheten til landet skal representeres i en drakt, og så hiver du inn dette her makkverket. Vi har til og med en episode fra denne sesongen her der Skottland møtte Estland i Estland. Det endte opp med det var bare ett lag på banen. Og det var ikke på grunn av at Skottland var så god. Nei. Det var bare ett lag på banen. Det var Skottland. Fordi Estland på hjemmebane ikke gadd å møte opp i en landskamp. De møtte ikke opp. 96-97 var et svært år for det nasjonale landslaget til På alle måter. Ja. Draktene, oppmøte, alt var grusomt. Skal faktisk sies at den offisielle grunnen er ikke draktene. Nei. Vi velger å tro det, men det var et oppstyr med FIFA da. Yes, det var jo en Ja. Vi gir oss på protest. det. Ja. Stemmer det. Snakkes. Det snakkes. Meld deg inn i dag på kickers.no.